Oi, hva skjer? Wow. Herregud, dritfett! Hei og velkommen til Retrospill. Nå begynner det å nærme seg jul, og derfor så tenkte jeg at vi skulle spille Days Before Christmas. Trykker start her. Oi! En djevel. En eller to player i dag er bare en. Hei, pusekatt. Hei! Har du jo lyst til å være med og spille? Åh, hello, kosekatten! Jeg tror ikke du har hendene som du kan spille med, dessverre, for du kan dessverre ikke være med og spille. Så da blir det en player. Den katten snøsser så sinnssykt. Jeg mener røyte til dere som ikke forstår det ordet snøsse. Skal vi se, da begynner vi da. Bla, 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 bla. Ja, dette her er ikke så viktig. Skal vi se, det er noe ondskap og noe sånn shit. Noen slemme dyr eller skapning eller noe har stjålet gavene til julenissen. Så nå må julenissen finne igjen gavene da. Det er 24 level, ser det ut som. Som en liten julekalender, dette her. Jeg skulle jo spilt en level hver dag, men det er for sent. Det jeg gjør nå er vel egentlig bare å frigjøre alle... Nei! What? Det var jo litt gøy. Han er ikke slem, nei. Han er en av julenissens hjelpere, så det ser ut som det jeg holder på å gjøre nå er liksom å løslate alle hjelperne til nissen. Sånn at det kan bli jul igjen. Det kan ikke bli jul uten julenissen. Det kan ikke bli jul uten gave. Oi, shit. Wow! Ok, julenissen gjør om rotte om til gave. Barna kan ikke bli særlig glad for det. Det var første level. Det var ganske enkelt. Dette her spillet er vel kjent for å være ganske så middelmådig. Det er på en måte, jeg merker jo allerede, det er jo ikke noe spesielt med dette spillet. Det er liksom det som alle andre plattformer på Super Nintendo, og Super Nintendo har jo sykt mye plattformere. Alt skulle være plattformere til Super Nintendo. Det er ganske sånn smooth kontroll, men det er jo, altså, det er jo ikke noe spesielt vanskelig. Det er bare veldig... Nei! Det var en ekstremt kort level. Nei, det er liksom ikke noe... Det er ikke så veldig mye spesielt å si om dette spillet. Det er ganske sånn... Ja, altså, det er jo juletema da. Det er jo derfor jeg spiller det. Men det er et helt greit spill. Altså, kontrollene føles ganske bra. Og det at man kan gjøre dette her er jo dritmorsomt. Se på den! En ting jeg merker som jeg synes er litt irriterende er at kameraet er alt for nærme. Så jeg ser jo ikke en dritt av hva som skjer foran meg. Så blir jeg nødt til å bare sprute det der magiske tryllet. Sprute det magiske... Oi, power-up! Det blir ikke ordentlig julestemning før julenissen skyter flamme ut av penisen sin. Hå! Det tryner han sitt når han faller. Oi, hva skjer? Hå! Herregud, dritfett! Hva er det som skjer? Hvor... Han ble bare til satan. Altså, julenissen, Santa, Satan. De er samme person, Santa og Satan er samme person. Men nå føler jeg bare jeg går rundt i en sirkel her. Her har du bra eksempel på hvorfor kameraet burde vært lenger ut. Jeg ser jo ikke hvor jeg havner nå. Oi. Den levelen var litt forvirrende, synes jeg. Var det her jeg kom fra i sted, kanskje? Dette her spillet kom ut tidlig på 90-tallet, og er laget av Funcom, som er Norges desidert største spillselskap. Er jo faktisk et av verdens største spillselskap. Jeg vet ikke helt om du kan kalle Funcom for et indie-spillselskap lenger, men det var i hvert fall det. Så det er jo ganske kult at Funcom har jo faktisk laget det eneste Super Nintendo-spillet med juletema, som i hvert fall som jeg vet om går jeg riktig vei nå? Ja! Nei, hva er det som skjer her? Dette var jo ganske kult. Er vi inne på fabrikken til julenissen nå? Jeg skjønner ikke hva som skjer. Var dette her samme level som i stad? Det virker litt som de bruker mye av de samme... Nei. Kun
kunne nesten se ut som det var samme. Men det er jo fryktelig lett, altså som den der blinkegreia som man får når man mister liv, den er jo veldig, veldig generøs, altså. Sånn, jeg kan jo nesten bare løpe gjennom hele banen. Det er irriterende når man ikke kan se mer enn 2 meter foran seg. Men en gang jeg hopper opp, så mister jeg jo synet av hvor jeg skal lande. Nå har jeg fått... Åh! Nå er vi med første boss! Åh, oh, shit! Så må vi flambere... hva heter han for nå? Snømann. Snømann Kalle. Jeg føler liksom jeg bare... Jeg gjør ikke noe spesielt, jeg bare... Ja, hei, og så blir den til julegave. Da fikk vi tatt en boss her da, og det synes jeg egentlig var et passende sted å slutte. Jeg håper du likte denne videoen og kom litt grann i julestemning. Så da lurer jeg på, hva skal du gjøre på julaften? Det er kanskje et dumt spørsmål, fordi at alle skal gjøre det samme. Alle skal se på den der dritkjedelige Askepott-filmen, Reisen til julestjernen, spise ribbe eller pinnekjøtt. Men hvis du ikke feirer jul, hva skal du gjøre da? Fortell! Gjerne abonner hvis du ikke har gjort det, jo! Det setter jeg jo veldig stor pris på, og så får du ha en god jul! Musikk